Det var en katt, mann. Bare hoppa sånn rett på, jo. Hva er det så du skriver med? Jeg skriver ikke, jeg bare skriver ned notater. Om hva da? Om minerydding. Sånn at man lærer under... På en telefon. Men jeg, som jeg sa, jeg bare noterte ned. Hvor er Lillehagen? Hva da, Lillehagen? Lillehagen! Jeg vet ikke, hva har ikke hørt om noe Lillehage før, jeg? Det her er din penis? Ja, det er det. Ja. Men det er dårlig lys. Jeg trodde det var en sånn hundesnopp, jeg. Hva da, ikke stå og se på bildene av zebben min, da? Jeg lå i badekar og tenkte det var gøy med sånn at det så ut som isfjellet i Titanic. Så derfor dupper zebben opp. Har du ikke hatt noe mer her å gjøre, da? Nei, jeg sa det jo til deg hele tiden, jeg har ikke noe med det greiene her å gjøre. Gå og hente telefonen. Du kan ikke kaste telefonen min sånn, jo. Du skal gå og hente den telefonen. Jeg går ikke og henter telefonen sånn, da, bro. Det er... Ligger den der ute, da. Du kan ikke gå ut på en minebane, da. Er du helt dum, eller? Du kan. Har du begynt å stamme, også? Jeg stammer ikke. Jeg bare blir... Du er psykopat, eller? Det er helt kjøpt, altså. Hallo, jeg fikk takken, jo. Helt ærlig. Ok, alle sammen. Kan dere trekke over her? Vi trenger litt hjelp her borte. Vi trenger et søk herfra og over dit. Vi leiter etter en mann. Tatovert på ankelen, det er 0977. Haugen støg og gutta dine snuten kjører kun forbi. Det fokker ikke med deg, for da viser du getter ned deg. Tri slag i trynet, etter midnatt ut for mekker nå. Haugen støg og